Fem barn sitter på kino og ser film. Dette en kinosal med ganske store, fine seter, og det fem barn som sitter I de setene og ser film. Foran på hjørnet så sitter det en liten gutt. Han har veldig kort hår, med en kort pannlugg. Han har på seg en gul langermet t-skjorte med hvite striper som går på tvers. Og han har på seg en shorts og sokker og sko. Gutten veldig liten, ser at beina de rekker ikke fram til kanten av stolen en gang her. Føttene de innenfor kanten på stolen. Gutten sitter og spiser popcorn. Han holder et rødt popcornbeger på fanget. Ser vi at han holder begeret med den ene hånda, og så rekker han den andre hånda nedi for å ta popcorn, sånn at han kan spise det. Han har også brus. Her det en engangskopp med lokk og sugerør som står I en koppholder. På den andre siden så sitter det en jente. Hun litt større enn gutten, ser at beina, her har vi føttene som henger over kanten. Så hun har litt lengre bein. Hun litt større enn gutten, hvor føttene ikke rekker fram til kanten. Hun har ganske kort hår. Håret går ned cirka til haka, og så har hun en veldig kort pannlugg. Hun har på seg en rød kjole med lange ermer som går helt ned til håndleddene. Og I nakken så det en liten sløyfe. Hun har også på seg sokker og sko, og hun også sitter og spiser popcorn. Her ser vi at hun holder på å putte popcorn inn I munnen. Munnen åpen, og hun holder på å putte popcorn I munnen. Hun også sitter med et popcornbeger på fanget, holder begeret med den ene hånda, og spiser med den andre hånda. Jenta har også brus. Her det også en engangskopp med lokk og sugerør som står I denne koppholderen. Så koppholderen den en del av armlene på stolen. Mellom gutten og jenta så det en tom stol, eller en stol hvor det I hvert fall ikke sitter noen. Den ikke helt tom. Her har vi en glasskrukke. Og I krukka så det en stjerne som lyser. Kommer det lys fra stjernen? Så det noen rester av noe som ligger der. Det noe popcorn som ligger. Så dette kanskje krukka til gutten, at han har hatt med seg stjernen på kino for å se film sammen. Og så på den andre raden bak disse to barna, så sitter det også tre barn. Og de sitter nok også og drikker brus og spiser kanskje popcorn, men det ser vi ikke. Så det det. Disse fem barna, de på kino. Og vi ser gutten og jenta, de sitter med popcornbeger på fanget. Og de har brus I disse koppholderne. Og brusen, den I engangskopper med lokk og sugerør, sånn at de ikke skal søle mens de drikker. Og I det tomme setet mellom gutten og jenta, så står det en glasskrukke med en stjerne.